Jesus, dude.
Gjøre det, Herre. Hallo, Guds fred. Voldsomt kjekt å være i lag med dere. Jeg må si det var flaks for min del at det ikke var julebord denne helgen, for jeg har veldig lite røde klær. Men det er det som er så herlig i en familie. Vi kan jo byttelånes, ikke sant? Så det ordner seg sikkert om det er flere som meg. Men jeg vil takke så mye, pastor Albert og kona di, for og resten av teamet, Helge og Valeria. Tusen takk for invitasjonen. Det har vært en velsignelse for meg å få være her, være i lag med ungdommene deres i Helge. Og Albert, fra du kom til Karmøy og Haugesund, så har du vært en stor inspirasjon for meg. Du er et stort forbilde for meg. Min storebror, kaller jeg deg. Og jeg lærer mye av deg, altså, så det er så takknemlige, og det er stort for meg å få komme her. Og jeg sa vel til deg her den andre dagen, forrige gang han var hos oss, at du skriver jo så blekket spruter, vet du, når han taler. Og når jeg skal lese gjennom notatene, det er akkurat så illen kommer ut av det. Altså. Så Gud bruker deg mektig, broder. Så tusen takk for at jeg får komme her og møte familien din, storfamilien her. Og jeg vil takke så mye for den varme velkomsten. Det føles jo som å komme hjem her. Dere er nydelige, og jeg har gledet meg til i dag. Og det er voldsomt fint å være i lag med dere. Det beste av alt er jo at Gud er her. Og som Albert sa tidligere, det er to og tre samlet i hans navn. Dere er han midt iblant oss. Ja, det er det som er så sterkt. Altså, det er ikke grenser for hva som kan skje her i dag. Fordi Gud, den allmektige, er her. Altså, Gud, han er så stor. Det står jo, han er allmektige. Han er begynnelsen, han er enden. Han er alfa og omega. Altså, skulle noe være for vanskelig for han? Nei, det er virkelig ikke det. Og jeg må si, jeg kjenner virkelig på en forventning overfor ettermiddag. Ikke fordi at det er masse bra folk her, men fordi Gud er iblant oss. Og han kan virkelig snu opp ned på alt. Og jeg synes det er så stort å få lov å tilhøre han. Altså, i helga her så fikk vi lov å be sammen med flere ungdommer. Altså, helt nede, jeg tror Reina går over 12 år. Altså, det er så sterkt å se en person som gir sitt liv til Jesus. Og få begynne på den evighetsvandringen med han. Det er det mest rørende jeg kan oppleve, tror jeg, her. Og det er så fint, og dere har så bra ungdommer i denne byen. Jeg tenker det er virkelig håp for Molde, altså. Når den neste generasjonen er tent i brand av Jesus. Ja, det kan vi gi en klapp for, og jeg vil takke lederne deres her. Fordi det at ledere går foran og er med og får folk med og underviser og sår inn, det betyr alt, altså. Og legger til rette for at himmelen kan komme her og bare innta jorda. Og det har skjedd i helga, og mennesker har fått møtt Gud. Og det takker vi han for. Så jeg håper du har forventning i dag. Jeg jobber som Albert sa, litt grann som lege, men jeg sa opp jobben min i fjor for å reise mer i misjon. Og jeg har sendt ut nå 50% fra menigheten, og vi har et spennende arbeid i Kenya. Der vi har et barnehjem med 120 unger som har mistet en eller begge foreldrene sine. Og jeg fortalte til Helge når vi kom her i dag, altså det er så sterkt å se de ungene. Altså de kommer fra så fattige kår og har opplevd de største traumer du kan tenke deg. Og så kommer de inn på senteret og så får de møte Jesus. Altså det er så fint å høre fra en liten unge. Altså de er 5 år, han kom bort til meg den ene dagen og så sa han, så han opp på meg med store øyne. Hva gjør du når du har det vanskelig? Og jeg ble liksom litt sånn sjokket av spørsmålet. Jeg sier, hva skal du si nå? Så tar han opp, vet du, og leser for meg. Jesajas 41,10. Vær ikke redd, for jeg er med deg. Se deg ikke rådvill omkring, for jeg er din Gud. Altså, han fortsetter og fortsetter. Det er så nydelig når unger, om det er fra 5 år oppover, eller yngre ordene, eller ungdommer, får tak i hva det handler om. De får oppleve personlig i sitt liv at det, denne Guden som vi tror på, han er ekte, han er levende, og ordet er virkekraftig. Da er det sterkt, altså, da kan ting skje. Og de har daglige bønnemøter der nære, og de ligger på kne og roper til Gud. Og det er ikke noen av oss som har bedt dem om å gjøre det, men det er noe som har vokst fram, og de har sett at Gud er den han sier seg å være. Og det er fantastisk. Vi holder på å bygge en helseklinikk ute i busjen der, og det er store nød, altså, masse behov, og så unødvendig at unger skal dø av en enkel infeksjon som man lett kan behandle. Eller at folk skal dø i en fødsel, hjemme på et jordgolv der ute i busjen. Så nå skal vi ha åpning neste veke, så det er utrolig spennende. Så vi takker Gud for det han gjør, og tror at dette her skal være med å bringe liv og håp til dette området. Og vi har kalt dette her for House of Hope. Og det har vi gjort fordi at vi ønsker at mennesker skal komme her, få nytt håp,
Selvfølgelig fysisk, psykisk, men også åndelig. Mest av alt mennesker skal få ta del i håpet som vi kristne har fått tak i. Og det Jesus Kristus. Og jeg må bare dele noe vitnesbyrd innledningsvis her. I denne prosessen når vi har bygd klinikken der ute, så har vi ikke vært ferdige med bygget vårt. Så da har vi reist ut til unådde strøk, og så har vi sett opp et lite sånn mobilt legekontor og prøvd å betjent ut fra det vi hadde tilgjengelig da. Og da begynner vi som regel med å forkynne evangeliet og be for de syke. Og det er litt sånn vinn-vinn, for de køene er ofte voldsomt lange. Altså det er så mye behov og pågang, altså vi har ofte 100 pasienter på en dag. Eller liksom, det er så mye trykk. Men da vet du, hvis Gud kommer og får helbrede noen av dem, så blir det jo mindre kø og mindre jobb for alle. Så det er faktisk ganske sterkt. Vi hadde en dag der da, og så skulle vi be da. Og så, jeg trodde ikke jeg hadde sagt amen altså, så roper hun ene som står på den siden, Gud har gitt meg synet tilbake! Og det brøt ut sånn en jubel og begeistring midt ute i gukta rett og slett. Og det var ikke fordi det var kommet en lege eller en sykepleier fra et eller annet land. Det var fordi Gud, den allmektige, var iblant dem. Han er den eneste som kan gjøre det. Vi lærte ikke på skolen i hvert fall hvordan det fungerer. Jeg klarer ikke å forstå det med min tanke. Men troen vår går over det. Ikke sant? Yes. Halleluja. We walk by faith, not by sight. Ha? Ja. Så det er sterkt å se hvordan Gud virker rundt forbi. Han er den samme her i Norge, i Molde, i Haugesund. Og han er det vi samler om i kveld. Vi var i et fengsel der nede, og gjorde legekonsultasjoner og sånn. Og de kom, vet du, og de hadde så mye problemer og sykdommer og smerter og you name it. Så vi gav dem medisiner og prøvde å hjelpe til så godt vi kunne. Så hadde vi et forbønnsteam som ba for dem etterpå. Og altså, jeg tror 4 stykk på rappen liksom måtte komme og levere medisinene tilbake, for Gud satt de fri. Og jeg bare tenker, yes, Herre, come on, det vil vi se mer av. Ha? Det er fantastisk. Så Gud, han er god altså. Han er god. Og jeg tenker på den historien der det står om hun damer som hadde hatt blødninger i 12 år. Kan du tenke deg det? 12 år, det er ganske lenge det. Og det står hun hadde gått her og der for å få hjelp, ha? Hvor var det hun hadde gått? Var til leger. Uff. Ja, det er dårlig legearbeid. Av og til så har vi ikke noe å gi, faktisk. Vi kommer til kort. Vi gjør det. Men når ingen andre kan, da kan Gud. Da kan vår Gud. Halleluja. Halleluja. Og det jeg har lyst til å snakke litt om i dag, det er kun ett ord som skal til. Ett ord fra Gud. Ett ord fra Herren. Kan snu opp og ned på hele din situasjon. Det kan snu alt opp ned. Vi skal gå til Markus 4. Og vi kan se på verden i dag, og vi kan tenke, å, det er så mye liksom crazy som skjer. Du snakket om helga med en crazy menighet. Altså, det synes jeg vi skal være stolt av dere. Kan vi ikke være litt crazy for Jesus? Det tror jeg trengs i dagens samfunn, ha? Jeg tror folk der ute, de lengter etter noe ekte. De lengter etter folk som faktisk tør å si det de tror på, fortelle om det de har opplevd. Jeg tror faktisk folk sitter rundt i hjemmene og de bare ber, kan ikke noen bare gi meg et håp? Kan ikke noen bare dele med oss? Dele med meg. Og så sitter vi og er kanskje så redde, og for, de vil sikkert ikke høre det, og nei, jeg må ikke si noe nå, tenk hvis ikke han vil ta imot. Er det ikke litt sånn med av og til? Altså, folk der ute, de lengter etter det håpet som du og meg har. Og det er Jesus, vet du. Men det er mye crazy, kanskje, som skjer rundt om i verden. Og det rystes, og det er mye som skjer. Og det ser vi. Og det er lett at vi kan bli redde, eller vi kan tenke, oi, hva skal skje? Hvor skal det gå? Men vet du hva? Sånn som han lille gutten sa i Kenya. Jesajas 41, frykt ikke, vær ikke redd, jeg er med deg. Det er ikke noe hvem som helst er med oss, altså. Han er med oss, og vi har lest slutten. Vi vet hvordan det ender. Vi er på vinnerlaget. Vi er på vei til himmelen. Og vi må jobbe mens det er dag og få med oss så mange som mulig. Det er jo Guds vilje. At alle mennesker skal bli frelst. Og tenk at du og meg kan få jobbe på hans lag. Og være med og være hans hender og føtter i denne tida. Og det står jo så fint når det står, i Lukas 21-28, at når dere ser alt det som skjer rundt dere, da kan man kanskje naturlig tenke, å, jeg må gjemme meg, eller bli redd, eller å, jeg begynner å bekymre meg, å, nå har jeg i hvert fall grunn til bekymring. Da står det, når dere ser alt dette skje, hva skal vi gjøre? Løft ditt hode!
Løft deres hoder for forløsningens stunder til. Halleluja. Tenk for en dag det skal bli når vi får møte Jesus. Tenk å få være med han i hans... Ja, halleluja, søster. Amen. Ja, tenk så nydelig når vi skal få se vår Jesus. Vær i hans nærhet. Dag ut og dag inn. Ansikt til ansikt med han. Tilbe han i all evighet. Men mens vi er her nære, så er han med oss. Han har gitt oss talsmannen. Og vi har en oppgave å gjøre her nære. Og så kan vi få kjenne at Gud gir oss sin fred, uansett hvor mye det stormer rundt oss. Så da skal vi gå til Markus 4. Vers 35 skal jeg lese her, og utover. Vind og bølger lyder Jesus. Samme dag da det var blitt kveld, sier han til dem. La oss dra over til den andre siden. De forlot av folkemengden og tok ham med i båten slik han var. Også andre små båter var med ham. Det blåste opp til kraftig uvær, og bølgene slo inn i båten så den var i ferd med å fylles. Han lå bak i båten og sov med hodet på en pute. De vekket ham og sa til ham, «Mester, bryr du deg ikke om at vi går under?» Da sto han opp, truet vinden og sa til sjøen, «Hold fred, vær stille!» Og vinden la seg, og det ble en mektig stillhet. Ser du hva som skjer her? Et ord fra Gud. Et ord fra Jesus. Den autoriteten som han har. Og det han har gitt til deg og meg. Autoriteten i Jesu navn. Så du kan stille stormen på et blunk. Vær stille. Så ble det stille. Han kan snu din situasjon opp ned. Og du kan få kjenne fred. En fred som overgår all forstand. Altså en fred som du og meg med vår forstand og vår hjerne ikke kan fatte en gang. Altså, det gir ikke noe mening at du skal ha fred sånn menneskelig sett når du går igjennom det du gjør kanskje akkurat nå. Men Gud kan komme med sin himmelske fred. Og at du kan bare få kjenne at du er trygg uansett hva som møter deg. Uansett hvordan bølgene slår og det ser ut som du skal gå unna. Så kan du hvile i hans hånd. For han er den som bærer deg. Tenk Jesus, han lå og sov mens de var knallredde. Altså for han har full kontroll. Han har full kontroll. Og i salme 112,7 så står det at den rettferdige skal slippe frykta for onde nyheter. Tenk det du! Wow! Vi vet at uansett hva vi møter, uansett hva livet skulle by på, og jammen meg er det tøft noen ganger, det er den første til å innrømme. Mange ganger så kan livet være knallvanskelig. Men vet du hva? Vi har Gud med oss. Gjennom stormen, og på høyden, altså når vi feirer og når vi sørger. Gud, han er med gjennom alt. Og jeg var for noen år tilbake i Mosambik, og gikk på bibelskole der hos Heidi Baker. Og vi opplevde en sånn forfølgelse. Jeg vet ikke om dere kjenner til det som skjedde, eller egentlig til delvis skjer enda der nære. Altså, vi fikk beskjed en kveld at det var en terrorgruppe som var ca. 1,5 timer under oss, og de var på vei for å ta oss. Vi var over 200 misjonærer der. Og jeg husker jeg måtte ringe hjem til foreldrene mine. Jeg var jo sikkert, jeg husker ikke, 20 et eller annet år. Og jeg skulle ringe hjem og fortelle dette her. Og jeg husker på telefon, jeg sa, jeg vet ikke om jeg får se dere igjen. Jeg vet ikke om jeg kommer hjem, sa jeg. Men det jeg vet er at vi er i Herrens hånd. Og han har kontroll. Og vet du hva, den kvelden så møtte han meg med noen vers i Filipperne her. For meg er livet Kristus og døden en vinning. Og jeg fikk en sånn en fred. Altså, i det naturlige, så gjør det, det gir ikke mening at du skal kunne legge deg den kvelden. Når du vet at om 1,5 timer så er de kanskje her, og så er det ferdig. Men vet du hva? Gud, han kan komme inn i den mest mørke situasjonen og gi deg sin fred, føre deg igjennom til seier. Halleluja. Halleluja. Vi skal gå videre til Matteus 1. Her står det noe veldig interessant om Josef. Nå er det jo snart jul, og vi skal lese juleevangeliet sikkert flere ganger, ha? Og det kjenner vi jo godt til. Og det er sterkt å lese denne historien, hvordan Maria ble med barn, og hvordan Maria var den som ble utvalgt. Men jeg har stoppet litt opp når jeg har lest dette her. Men Josef, hvordan må det ha vært for han? Altså, tenk det, han visste jo han, det var jo ikke han som var faren i hvert fall. Så tenk hvordan han må ha lurt på, hva skal jeg gjøre nå, hva er dette her? Og så står det her i kapittel 1, fra vers 19.
Hennes mann Josef, som var rettferdig, ville ikke føre offentlig skam over henne. Derfor ønsket han å løse henne fra forlovelsen i stillhet. Og så står det fra vers 20. Mens han tenkte over dette, se, da viste en Herrens engel seg for ham i en drøm og sa, Josef, Davids sønn, vær ikke redd for å ta Maria, din ektefelle, hjem til deg. For det som er unnfanget i henne er av den hellige ånd. Hun skal føde en sønn, og du skal gi ham navnet Jesus, for han skal frelse sitt folk fra deres synder. Ser du her at et Herrens ord kom til Josef? Tenk deg, det står til og med, mens han tenkte over dette. Tenk hvor fortvilet han må ha vært sikker. Tenk hvordan han gikk og lurte på hva skal jeg gjøre, hva er det rette å gjøre nå. Han tenkte, han funderte, han kvernet og gikk. Og, kan du tenke deg det? Han lurte på hva skal jeg gjøre, hva er det rette å gjøre her? Så kommer Herrens engel til ham med et ord. Det synes jeg er sterkt. Og sånn kan Gud møte deg og meg. Han kan tale til oss. Når du og meg trenger visdom, så sier Bibelen, hvis noen mangler visdom, skal du be til Gud, og han skal gi deg rikeligt. Det er viktig at uansett hva utfordring vi møter i livet, så går vi til kjernen, vi går til Jesus med det. Vi søker han. Og det er mange måter han kan lede oss på. Noen ganger kan han bruke en annen person og bekrefte noe rett inn i din situasjon. Men det som er viktig å huske er at han vil aldri gå på kompromis med sitt ord. Selv om du får en drøm, eller om det er et ord fra noen, eller om du så skulle lese det på veggen, altså, jeg mener det er ikke grenser da. Men det vil samsvare med Guds ord. Og jeg synes det er inspirerende å lese sånne historier som dette. For jeg tenker at det er jammen meg ikke grenser. Gud, han kan velge å tale til oss på den måten han vil. Og jeg har mange ganger i min desperasjon ropt ut til han, nå må jeg se det på veggen liksom, eller jeg må høre det. Og jeg har ikke fått det ennå, jeg. Kanskje du har fått det da. Å, hei, jeg på deg altså, bless you, det er bra. Men uansett så handler det om å tvinge seg på han, trenge seg på, lengre inn. Bruke tid med han i lønnkammeret. Be til han, søke han. Kanskje kommer det en innskytelse. Kanskje leser du et ord som blir svaret i din situasjon. Et ord kan snu opp ned på alt. La oss se på Johannes 11. Her står det om Lazarus. Tenk det, Lazarus, Martha, Maria og Jesus, var de ikke venner, ha? Og så får Jesus vite. Lazarus er død. Og så går det noen dager før han kommer. Oi, oi, oi. Hva hadde du tenkt hvis for eksempel bestevennen din gjorde det? Men Jesus han kommer. Og så står det her fra vers 39. Johannes 11:39. Ja, 11:39. Jesus sier, ta bort steinen. Martha, den avdøde søster, sier til ham, Herre, det stinker allerede, for det er jo den fjerde dagen. Jesus sier til henne, sa jeg deg ikke at hvis du tror, skal du få se Guds herlighet? Og så hopper jeg ned til vers 43 her. Man kan jo lese mellom det at de fjerner steinen og sånn, så står det fra vers 43. Da han hadde sagt alt dette, ropte han med høy stemme, Lazarus, kom ut hit! Og han som hadde vært død, kom ut. Tenk det! Altså, alt makter vår Gud. Wow. Jeg tror det er på tide at det ting som ligger dødt i deg og meg, ting som jeg har begravet kanskje i mange år, det er på tide å få la det komme ut. Drømmer som ligger der, visjoner som ligger der. Kanskje mennesker har kommet og sagt, nei, du kan ikke du kan ikke gjøre det. Eller de har trykket det ned, eller vi har begravet de oss selv. Jeg tror det er på tide nå at Gud skal få tale til deg og meg, og det skal gjenopptennes. Han vil tenne på ny en ild i oss, som aldri skal slukke. For han trenger deg og meg. Ja, Jesus, takk og lov, Herre. Å, det er så bra når Guds ord får slippe til i våre liv. For det er ikke grenser. Og jeg skal fortelle dere en historie før vi går videre. Og det opplevde jeg i Togo i Vestafrika for noen år siden. Er det noen som vet hvor Togo er? Ha, nydelig, broder. Dere får bli med til Afrika-gjengen, så skal jeg vise dere. Ja, jeg jobbet på en helseklinikk der et stykke ute i busjen. Det var noen timer til nærmeste sykehus. Og sent en kveld så fikk vi inn en dame som skulle føde. Klokka var 11, tror jeg, på kvelden. Og vi undersøker henne og sånn og sånn. Og så finner vi ut at dette baby ligger feil vei. Så dette ser ut til å bli en setefødsel.
Och under normala omständigheter här hemma kanske så kan det gå ganska bra. Alltså när du har sjukhus tillgängligt, du har hjälp, skulle det bli några komplikationer rätt in på bordet på operation. Alltså det, sant? Det kan gå grejt det. Men där ute så är det lite andra omständigheter. Så vi förberedde oss egentligen på det värsta och gick igenom vad ska vi göra om det sker sån och sån. Och så bad vi självklart, vi gav situationen till Gud. Ja, och så gick ju ting sin gång och så kom ungen efter kvart och så satte den ungen sig fast då. Det var flera kroppsdelar som satt sig fast och det blev en lång födsel och oxygen blev liksom kuttet av då för en längre period. Och när ungen efter kvart kom ut så är den ungen död dessvärre. Och alltså, jag har aldrig sett en baby sån. Jag var helt blå. Alltså hjärtat slog inte. Pustet inte. Vi prövde att lysa i ögonen för att se till sån pupillreaktion. Ingen reaktion. Kände på musklerna. Ingen muskelkraft. Och vi begynte selvfølgelig genupplivning med en gång och höll på och tryckte på den lilla babyn där och blåste och you name it. Och vi ropte till Gud. Och mammen, vet du, som nettopp hade fött, hon var så förtvilad. Men hon sång över denna babyn och hon bad. Och det var inte måte på. Och så efter 2 timmar, alltså nu sitter jag i tio, när jag vet norska retningslinjer, så var det våldsomt länge. Men vi höll på med genupplivning i 2 timmar. Och till slut så måtte hon som var överste ledare där säga okej. Nå er det ikke mamma kan gjøre, babyen er klart død. Så tog vi babyen, pakket den inn i tepper, fjeset, kroppen, alt, og la den inn på et rom, og forberedte den for pappen skulle komme og hente den, for det er sånn de gjør det der i sånne situasjoner, da gravlegger de dem med en gang. Vi prøvde å ringe til pappen for å få han til å hente ungen, men det var jo midt på natten, og klokken var blitt, lurer på om det var 12, og fikk ikke tak i han pappen, så den ungen den ble liggende der. Og eller klockan var sorry 2 nå för det var fött klockan 12 men man hade ju hållit på till 2. I alla fall så ligger ungen där och jag tänkte allt hopp är ute mitt på natten med var så trötta och jag tänkte det är inte mamma kan jag. Och jag var en av dig så gick och la mig. För jag tänkte okej, mamman är stabil, det var en sjuksköterska som var där och hade vakt så hur blev igen med mamman och resten av teamet med gick och la oss. Och det var så förtvivlande ska jag säga dock för man hade haft så trott att detta här skulle gå bra. Men med gick och la oss. Och en timme efterpå då så skulle hon sjukeplan, hon skulle in på rummet där så babyn låg och hämta något utstyr som hon trengte. Så hun går in där och finner det grejerna och så på väg ut igen och så ser hon bort på det teppe eller där på den bänken där den ungen låg. Vet du vad hon ser? Det beveger sig under teppet. Vet du vad? Gud brakte den lilla babyn tillbaka till livet. 3 timmar efter han var född alltså. Halleluja. Och det är bara Gud som kan göra. Jag gick tillbaka, jag var student på den tiden, tillbaka till universitetet mitt och så sa jag till barnlegen, överlägg i pediatri, snackade med neurokirurg från Amerika. Jag fortällde vad som hade skett, sa jag, kan du förklara mig detta eller? Och de sa, det är ett mirakel, det är inte något annat att säga. Och det visste jag ju då, men vi ger ära till Gud för han kan göra det ingen kan göra. Men det som jag syns är så starkt med denna historien, det är det att när du och mig tänker att det är finished, it's over. När mig och det ger upp, kanske med till och med går och lägger oss. Men tänker det är inte mer hopp. Då mina vänner, då virker Gud. Han är på tronen, han har nattevakt. Han har kontroll. Hvis du har bett för något i många år, kanske du har bönnebarn som du ber för. Du har ber och du har tro och du ber och ber och ber. Kanske du har inte sett än och kanske du blir trött. Kanske du håller på att ge upp. Kanske du har gett upp. Och jag har lust att uppmuntra dig. Det är inte för sent. Gud är på tronen ännu. Han är mäktige. Han kan göra det som ingen andra kan göra. När det ser dött ut, när det ser hopplöst ut, så är han mäktige. Han är bak sitt ord. Och vi kan stola på han. Och han är den samme som önskar upptänna i dig det som ligger begravt där inne. Han sa till Lazarus, kom ut! Han säger till dig, kom ut nu i det jag har för dig. Börja vandra i min plan, i det fulla jag har för dig. Han har gett oss alla ting med han, i han. Alltså när du går och tar ett skritt i tro så är ju hela himlen bak dig, vet du. Alltså när vi lägger händerna på någon så är det inte vår kraft. Vi har ingenting i oss själva med. Men Gud, han är den som gör det. Och jag har med mig en liten handske här. Nu så ser jag vad det är. Kökenhandsken min. Ser den är lite brukt. Sorry. Gick inte till uppvasken, nej då. Men oavsett, den här handsken här, det ska liksom vara ett bilde på ditt och mitt liv. Vi är ganska så hjälpaslösa utan Gud.
I oss selv så er det ikke mye vi kan. Bare å drikke en tekopp med denne her, det blir ikke lett i seg selv. Kommer ikke til å gå. Bare hilse på pastoren, vet du. Det blir ikke rare greiene. Men du, når vi slipper Gud til, vet du, da makter vi alt. Og det er han som gjør det. Det er hans kraft gjennom ditt og mitt liv. Men han trenger oss, og vi trenger i hvert fall han. Men det er det samarbeidet der. Du og meg må være villige. Vi må gå ut og si, Herre, her er jeg. Send meg, bruk meg. Og når du gjør det, når du stiller deg frem i tro, så er det hans kraft som kommer og virker gjennom deg. Og kan gjøre langt mer enn vi vet å be om å forstå. Vi skal se på Jona. Og det er en historie som jeg fascineres av. Det står her i Jona kapittel 1. Herrens ord kom til Jona. Og det lød slik. Bryt opp, gå til Ninive, den store byen, og fortynn ut over den. For deres ondskap har steget opp for mitt ansikt. Og jeg tror Guds ord kommer til deg og meg. Guds ord, det er levende, det er kraftig, det er virksomt. Og vi ser at så ofte så er det en sammenheng med det at vi søker Gud, du får et ord, så må du reise deg og gå i tro. Og gå dere, det er en del av kristenlivet. Men Jona, han ville ikke gå han, det som Gud sendte han. Han ville ikke til Ninive, vel? Ninive var en mørke plass, fullt av ondskap, umoral. Jona, han ville ikke gå i sitt gudgitte kall. Og jeg tror at vi er i et sånn Ninive-øyeblikk i vår generasjon. Der Gud sender oss til vårt Ninive. Kanskje til din familie, til nabolaget ditt, til dine venner, arbeidsplassen din, fotballaget ditt, klubben din. Men så sier vi kanskje, nei, jeg vil ikke gå der. Ah, nei, det er så vanskelig. Jeg vil ikke engang høre på det jeg har å si. Så har vi kanskje en drøm, eller vi ser for oss at det må være sånn og sånn. Til deg kan jeg gå. Der kan jeg være, for de tar imot meg. De liker meg. Men vårt hjem, vår familie, vår nabolag, skolen vår. Jeg tror Gud sender oss til vårt Ninive. Men Jona, han ville ikke gå til Ninive. Det står her fra vers 3, jeg skal lese. Men Jona brøt opp for å flykte til Tarsis. Bort fra Herrens ansikt. Han dro ned til Joppe og fant et skip som skulle reise til Tarsis. Han betalte hva det kostet og gikk ombord i skipet for å reise med dem til Tarsis. Bort fra Herrens ansikt. Og det er litt alvorlig egentlig det som står her. Han ville flykte til Tarsis. Altså, hvor beleilig var det ikke? Der kom det en båt som skulle en annen plass. Og sånn kan det være i vårt liv. Det kan komme en båt, om vi bruker det ordet, sant? Eller det kan komme en fristelse eller en mulighet som kanskje med første øyekast ser bra ut. Men så blir det en forstyrrelse, noe som faktisk tar oss mer vekk fra Guds plan med våre liv. Det kan være kanskje et bra jobbtilbud, eller det kan være så mangt. Men så kjenner man kanskje at, oi nei, det er ikke det jeg skal. Du vet kanskje at det var ikke det som er rett. Og vi ser her at det står fra vers 3. Han gikk bort fra Herrens ansikt. Tenk det du. Gå bort fra Herrens ansikt, bort fra Guds nærvær, bort fra Guds plan og hensikt med hans liv. Så leser vi her at det står han betalte hva det kostet og gikk ombord i skipet. Altså det er en pris å betale dere. Det er en pris å betale på å gå vekk fra Guds plan med våre liv. Vi vet jo selvfølgelig at det også koster å følge Jesus 100% i denne tida som vi lever i. Altså å stå på muren i dag og si, jeg tror på dette her, det koster det. Og det tror jeg mange kan skrive under på. Men jeg vil påstå det, at det koster enda mer å la være, eller enda mer å gå vekk fra det Gud har kalt oss til. Vekk fra Guds plan, og gå vekk fra Guds nærvær. Moses sier i 2. Mosebok, eller det står i 2. Mosebok 33:15, om ikke ditt nærvær går med oss, så må du ikke føre oss opp herfra. Og det kjenner jeg altså så for mitt eget liv. Hvis ikke Gud går med, hvis ikke hans nærvær følger med, jeg kan ikke gå en meter altså. Vi er så avhengige av å ha han i våre liv, ha hans ledelse, hans innsikt.
Så man må alle betale, man må alle velge hva pris vi vil betale. Det koster å følge Jesus. Og djevelen vil kanskje lure oss til å tro at han har en bedre vei, eller det kan se litt forlokkende ut med første øyekast. Men mine venner, den prisen vil bli større å betale. Dere som kjenner historien vet jo hvordan det gikk her, at Jonah gikk ned i båten. Kom det en voldsom storm, så her ender det med at de kaster ham på sjøen. Blir han slukt av denne fisken. Og sånn tror jeg det er når man går vekk fra Guds nærvær, når man går vekk fra Guds plan og hensikt, så går det nedenom og hjem. Altså han gikk ned i båten, ned i fisken, ned på havets bunn. Og se for deg at Jonah er der nede i denne fisken. Altså, jeg ser for meg, det må ha vært så trångt. Snakk om hvis du har klaustrofobi, altså, men... Altså, det må ha vært så mørkt. Og så trångt. Kanskje han tenkte, nå kommer jeg til å dø. Det er ikke noe håp. Men jeg tror at Gud forberedte Jonas sitt hjerte nede i magen på den fisken. Og vi ser David. Tenk deg alle de årene han var i ødemarka. Jeg tror at Gud forberedte David til det han skulle bruke han til. Gud forberedte hjertet hans. Og Gud, han kan gjøre noe inni deg og meg når vi går igjennom noe vanskelig. Midt i din utfordring så kan vi møte Gud. Han kan gi deg skatter som er skjult i mørket. Han kan komme til deg midt der du er. Kanskje er du i en sånn situasjon nå at du kjenner det mørkt rundt deg. Du føler deg begrenset, innestenget. Du føler kanskje ikke det. Du ser håp eller du ser noen mulighet. Men vet du hva? Det er ikke for sent. Har du lest hva som skjedde med Jonah inne i fisken? Gud har ikke glemt deg. Han ser deg, og han vet alt. Og når djevelen prøver seg på et setback, når han prøver å hindre oss, og virkelig få oss til å gi oss et skikkelig setback der, da tror jeg at Gud holder på å forberede et mektig comeback. Men du ser amen til det. Gud, han er ikke ferdig med oss. Og han er på tronen ennå. Og det er sterkt å se det som skjer nær i den fisken. Altså utifra en sånn desperat situasjon, så ser vi at Jonah roper til Gud. Det er ganske bra, skal jeg si. Altså, han er et forbilde på den måten. For når ting blir vanskelig, da er det viktig til hvem vi går. Altså, når ting stormer rundt oss, når vi er skikkelig i prøvelsen en stund, hvor går vi da? Altså, da må vi trenge oss på Gud. Gå til ordet. Søke han i bønn. Og midt i denne desperate situasjonen, i sin desperasjon, så roper Jonah til Gud. Han overgav seg til Gud, magen på den fisken. Og han sa, jeg vil gå der du vil jeg skal gå. Tenk det, du. Det er vekkelse i den fisken, altså. Hæ? Gud, han kan få tak i oss, han på selv den mørkeste plassen. Ja, tenk det. Han skikkelig vekket han opp, og han sa yes. Han ropte til Gud. Ja. Og sånn kan Gud møte deg og meg. Han kan tenne noe inni oss. En ild som ikke kan slukke. Som bare gjør at du bare går på, og du går på selv om du møter den ene motstanden etter den andre. Om det ene fjellet etter det andre reiser seg, så bare går du i tro. Fordi du vet at han som er med deg er større enn han som er i verden. Ja. Han kan knuse de fjellene. Eller så kan han gi deg en påhengsmotor så du flyr over dem. Altså det samme, det er kanskje vi lager en tunnel tvers igjennom. Det er ikke så nøye hvordan han gjør det, men han er den som fører oss igjennom til seier. Og han har jo ikke lovt oss at det skal bli lett. Og det er sikkert mange som kan skrive under på at livet har sine utfordringer. Men han har lovt å være med. Seg i med deg alle dager, sa han. Inn til verdens ende. Halleluja. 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 Så det er viktig at når vi er i en desperat situasjon, når vi står der midt i vår desperasjon, så roper vi ut til himmelen som jorden skaper. Da kan vi si som det står i Salme 121. Jeg løfter mine øyne til fjellene. Hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer ifra Herren. Himmelens og jordens skaper. Halleluja. Så leser vi videre i denne her fantastiske historien.
fisken spydde Jona på land. Tenk det da. Jeg må si det, dere har kanskje hørt det før, men det var en dame fra Sørlandet. Og hun hadde så tro på Guds løfter, vet du. Og det er kjempebra. Altså, vi kan vel flere her skrive under på at vi tror på alt det som står her. Men hun sa hun hadde så mye tro, så spurte de henne, ja, tror du virkelig at den der fisken slukte Jona? Å ja, tror du så mye, sa hun. At selv om det hadde stått at det var Jona som slukte fisken, så hadde jeg trodd det også. Så sånn kan det gå. Men vi kan i hvert fall lite på at det som faktisk står her, det er sant. Ja. Men se for deg at Jona da, han har vært igjennom litt av en prosess her. Først venter han seg vekk fra Gud, går på sjøen, havner inni, nede i sjøen, inni fisken, og nå blir spudd på land. Det skjer i actionfilmen her. Så kunne han tenkt, ja, ja, nå er det vel ferikt. Nå hadde han liksom, nå, hva nå? Men så står det så nydelig fra Jona her, 3 da, kapittel 3, vers 1. Herrens ord kom til Jona for andre gang. Tenk det du, det er Guds nåde det. Og jeg tror Herrens ord kommer til deg og meg for andre gang. Kanskje kommer det til meg 3., 4., 5. gang. Men jeg tror det er på tide nå at vi sier, ja Herre, her er jeg. Send meg der du vil ha meg. Jeg er villig til å gå der du vil bruke meg. Og han ber oss ikke om, altså det er ikke, vi skal ikke se til oss selv for å finne det vi skal gjøre, eller kvalitetene. Vi skal bare stille oss opp med. Husk på denne hansken, så det er han som skal gjøre sitt verk igjennom deg og meg. Ja, det er han som skal gjøre det. Men det er på tide at vi reiser oss opp i Guds veldige kraft. Og jeg har ikke mye å stille opp hvis jeg reiser meg i min egen kraft. Men hvis vi reiser oss i Guds kraft, da kan store ting begynne å skje. Det er viktig at vi husker på at vi er bærere av den hellige ånd, av himmelriket, uansett hvor du går i denne mørke verden. Der du går, der kommer lyset. Hvis du sitter i en, si du sitter i en familiesituasjon, og noen opplever noe veldig tøft, eller noen er syke, så kan du med Guds hjelp og Guds nåde bruke situasjonen og si, vil du jeg skal be for deg? Og vet du hva? Gud, han kan bruke den enkelte av oss til å gjøre mirakler. Det er ikke noe som er reservert for noen, eller for pastoren, og familien, eller de som leder lovsang. Han ser bare etter noen som sier, her er jeg, send meg, bruk meg, og som er villige til å ta en risk, for å si det rett ut. For av og til så koster det litt. Sant? Du må ta et steg i tro, kanskje må vi åpne munnen og si, vil du jeg skal be for deg? Men når du gjør det, så kan du få se at Gud kan bruke deg til samme gjerninger som Jesus gjorde. Større gjerninger skal du få gjøre, for han gikk til sin far, men han har sendt oss sin hellige ånd. Og jeg husker når jeg, før jeg begynte å studere, så var vi jo alle venner som var så opptatt av hva vi skulle bli, og hva var det som var rett, og hva var Guds vilje med våre liv, og kjære tid altså. Så husker jeg det var en broder da som sa, det har ikke så mye å si om du blir det eller det eller det. Så lenge du gjør det som Bibelen sier, reis opp de døde, helbred de syke, sett fanger fri, forkynn de gode nyhetene. Så vet du hva? Du og meg, vi kan brukes uansett hvor vi er. Om du jobber eller ikke, er du pensjonist eller du er ungdom, eller hva det måtte være. Gud kan bruke deg, og han vil bruke deg. Han trenger deg. Du kan nå folk som jeg ikke kan nå. Du kjenner folk som kanskje ingen andre her kjenner. Og jeg tør å påstå at voldsomt mange der ute, de går og lengter etter at vi skal bare komme og dele med dem det håpet som vi har fått. For Gud, han er en personlig Gud som bryr seg om den enkelte så mye. Han har så mye omsorg for den enkelte. Han elsker hver og en så høyt. Han dør på korset for deg og meg. Og han dør for deg som enda ikke kjenner noe. Og han ønsker å ha en relasjon. Men han vet alt om oss. Han vet til og med hvor mye hår du har på hovedet. Så har han jo litt vanskeligere jobb hos noen enn andre da. Men det er noe sånn. Nei, han kjenner oss alle. Og det er så trygt å høre til Gud. Det er så trygt å være hans. Og det tror jeg mange her kan skrive under på. Jeg vil fortelle en historie til. Og det var fra i fjor så var jeg i Brasil på en misjonstur der. Og der møtte jeg en liten gutt som heter Alexander. Han var 8 år.
Och han var starkt plagad av angst. Han hade panikanfall och mareritt. Föräldrarna hans hade varit våldsamt sjuka. De höll på att dö av corona året för. De hade varit inlagt på sjukhus i längre tid. Och de höll på att dö bägge två. Och på grund av detta här så hade han utvecklat stark angst och panikangst och mareritt. Han kunde inte sova om något och han klarade inte att sova inne på rummet sitt. Så i ett år, fortalte faren, så hade han ligget inne med föräldrarna. Kan tänka dig det? I ett år. Så för han var så starkt plagad. Detta här kunde uppstå mitt på dagen och kunde han få våldsam panik. Och det var, så tänkte jag det för en liten gutt på 8 år. Alltså hela livet hans var påverkad av detta här. Och så kommer faren bort och så säger han, vi må be för gutten vår. Så vi stod där en liten gäng och la händerna på han och bara helt enkelt att Gud skulle komma och möta han, visa han och bara möta han så han inte så han trängte det till. Helt enkelt. Och jag tror inte vi var, alltså, ja, var inte mer än sagt amen, så ser han upp. Och jag skulle unna dere och sitta i blicken hans när han såg upp den här lilla gutten, så sa han, vet dere hva? Jag har sett änglar, sa han. När vi ber nu så är det 5 änglar där borta och det står 10 änglar där. Och det är en här uppe. Och jag stod, vet du, jag blev nästan bekännade som synd. Att jag blev lite chockad. Och jag bara, så fantastisk. Alltså, vi vet ju, man har inte läst om det. Josef fick besök av en ängel, ha? Vi vet ju att det finns, men jag har inte sett det sån med mina ögon. Men alltså, vi vet ju det finns. Så vi feirade i lag med Alexander med och sa, tänk att Gud sin nåde har vist han sin ängla här. Gud uppenbarte för den lilla gutten, jag är med dig. Jag har hela änglahären med dig. Och vi lär ungarna våra att synga, jag har en ängel som följer mig. Men jag snackar till mig själv, jag bör inte bli överraskad när Gud börjar visa dig det. Men i alla fall denne gutten, han var i extas alltså. För Gud hade vist han att han var med han. Han var där. Och så gick det igen. Och jag tror inte man hade mer än kommit in på förmiddagsmötet dagen efterpå, så kommer pappen springande bort. Vet du vad? För första gången på ett år nu så har Alexander sovit på sitt eget rum, sa han. Han har sovit hela natten och han har drömt om änglar. Halleluja. Det är vår Gud det. Och det är det ingen andra som kan göra. Men han. Halleluja. Min Gud, din Gud kan göra det som ingen andra kan. Han är en personlig Gud. Han kan visa sig för oss. Han kan uppenbara sig. Tänk David som skrev, Herren är min hyrde. Det var liksom hans yrke. Sant? Han kan förstå det där språket där. Och så hade Gud uppenbart för honom att han var hans hyrde. Tänk det du. Och jag säger av och till, Gud han är överlägen. Det är ett språk som jag förstår. Men så kan Gud tala till oss alla. Han tänder oss alla. Han är mäktig. Han är på tronen. Han kan göra det ingen människa kan göra. När människor ger upp, när vi kommer till kort, så virker Gud ännu. Han är på tronen. Och han har betalt en pris för att alla människor ska få komma till han för sina synder tillgitt. Bli känt med Gud. Få en levande relation till han. För det är jamen med spännande att tro på Gud. Och leva med Jesus. Det är spännande. Och när du och mig börjar att ta detta på allvar. Och ta nya steg i vardagen. Låt oss vara ledda av den helige ånd. Och med vardag be Gud fyll mig. Så det renner över. Jag plejer att be. Du må ge mig Herre. Ge mig idag. Ge mig nog. Så jag alltid har nog att ge det. Så den nästa tränger. Den jag möter. Må Gud få fylla oss på ny. Så att vi är påkopplade han. Att vi är klara i tid och uttid. Till att fortälla, till att dela det hoppet som vi har. Och det är viktigt. Jag snackar till mig själv. Det är viktigt att vi inte ser till oss själva. När vi kommer ut i världen och möter folk för exempel. Eller står överför stora fjäll eller behov som människor kan ha. Så är det viktigt att inte vi ser till vad vi själv kan eller kan vi klara. Eller jag kan någon gång tänka, jag tör faktiskt inte att gå bort och säga något till henne. Det tänker jag av och till. Och så kan man kanske känna sig igen i. Men då är det viktigt att det är inte du och mig som ska klara det. Om du så kommer helt självande bort till den personen med tårar i ögonen. Jag tror det vill sätta spår alltså. Du må bara söka Gud och vara ledd av han.
så kan store ting skje i våre liv. Og jeg er så takknemlig for hver og en av dere at Gud har en sånn brennende menighet på denne plassen. Det er fantastisk. Og det er håp for Norge, altså. Dere er gode. Ja, det er skikkelig bra. Og dere skal vite det at deres trosøsken sørpå, vi bare heier på dere. Og ja, det er knallbra, altså, det dere har her og det dere gjør. Og Gud har fortsatt store oppgaver for dere og ønsker å bruke dere mektigt til å se at Molde virkelig blir forandret for evangeliets skyld. Må hvert et hus i Molde være tomt den dagen Jesus kommer og henter oss her. Må alle bli tatt med. Wow, tenk at det er Guds vilje, du. Ha? Wow. Det er fantastisk å få tro på han. Ja. Jeg skal be lovsangsteamet komme opp, jeg. Så skal vi prøve å runde av her. Vi kan ta og reise, så skal vi gjøre det. Sånn som Albert innleder meg her, så står det jo i skriften at der to og tre er samlet, der er han midt iblant oss. Og det hadde ikke vært mye vits å vært her hvis ikke. Men se for deg at Jesus var her i egen person, sånn helt fysisk, sånn som han var i Bibelens dager. Jeg tror ikke det hadde vært mye ledig på første benk. Det tror jeg ikke. Og når jeg er i Kenya, så må jeg si, når jeg er rundt og taler i forskjellige menigheter ute i landsbyene der, og jeg gir en invitasjon til å komme frem og bli bedt for, da må jeg mesten passe meg til å bli sprunget ned. Det er ikke tull engang, altså. Der er en sånn en pågang. Der er en sånn en hunger, en desperasjon. Jeg må bare få en berøring av den levende Gud. Sånn som hun damer som hadde blødninger. Altså, hun gikk ut, hun midt på dagen. Hun trenger seg på Jesus, som jeg bare kan få røre på kappen hans. Et ord fra Gud, en berøring fra han, kan snu din situasjon totalt opp ned. Og det er min bønn i dag at Gud skal tale til oss nå. Kanskje har han talt til deg allerede, men at Gud skal gi oss et ord, et rema-ord fra han, et ord inn i din situasjon, der du får mot til å bare gå. Du skal bare gå uansett omstendigheter. Du får en sånn overnaturlig tro på at det skal lykkes. Du får en ny frimodighet, en ny iver, en ny glød. Gud, han vil møte oss. Han har sagt at han skal la seg finne, og den som søker han av et helt hjerte. Og jeg må si, det har vært så sterkt å se ungdommene deres denne helgen. Når jeg gav en invitasjon, jeg ba ingen om å komme og knele ned. Så kommer de ned her. Jeg lurer på i går om det var ca. 20 stykk som knela ned her. Det er ganske sterkt. Altså, det handler ikke om, uansett, for meg er det ikke så viktig hva behovet er en gang. Gud, han vet og han ser det. Jeg vil gjerne be for ditt behov, altså, ikke misforstå meg. Men, altså uansett hva de ungdommene var her for, jeg tror noen var her for å si ja til kallet. Noen var her for å overgi seg helt, noen var her for å bli frelst. Noen var her for de var syke. Uansett så kan du få komme til Jesus. Han er rik nok for alle han. Han har det som du og meg trenger. Og kanskje står du i en vanskelig situasjon nå. Du trenger et ord sånn som Josef fikk. Når han hadde fått beskjeden fra engelen, du skal ikke være redd for å ta Maria til de kona. Altså, halve min. Det var jo, resten ble jo en lek på en måte, ikke sant? For han hadde jo fred, han visste Gud har sagt. Hvis Gud har kalt deg til noe, kanskje så møter du vanskeligheter. Men hvis du har hatt en sånn opplevelse, at på den dagen så sa Gud til meg, jeg skulle gjøre det. Hvis du holder fast på det, når vanskelighetene kommer, da kan det hjelpe deg igjennom. Men Gud, han er her i dag, og du skal få en sjanse til å komme frem om du ønsker det. Det er fritt fremholdt, ingen skal bli tvungen til det. Men ønsker du å komme frem, uansett hva behov, så kan du få komme i Jesu navn. Så skal det være forbedret her med å legge hendene på og stå i lag med deg, at vi kan se at i sammen så kan vi få se det gå til seier. Ja. Jeg har lyst til at vi skal alle lukke øynene våre først.
For i går så ga meg en invitasjon, og kan det godt hende at alle her kjenner Jesus. Men jeg har ikke lyst til å la denne anledningen gå forbi. For i går så måtte jeg opp igjen på scenen etter jeg hadde sett meg, for jeg hadde ikke gjort det. Og jeg kjente det skulle gjort, og da var det 3 stykker som tok imot Jesus. Så vi må bare gi det en sjanse. Så mens alle har øynene lukket, hvis du sier, er her og tenker at i dag så må jeg få gi meg til Jesus. Jeg har ikke bedt han komme inn i mitt liv. Jeg har ikke gjort han til Herre. Jeg trenger at han skal tilgi min synd. Og jeg ønsker å bli med på denne himmelveien. Hvis det er deg, så kan du få rekke opp hånden din akkurat nå. Hvis det gjelder noen, så bare rekker du opp hånden din akkurat nå. Jesus, jeg takker deg for at du er her. Takker deg, Jesus, for denne menigheten. Å, far, jeg priser deg for alle dine som er her. Takk, Jesus, for alle som er her, som har kjent deg, tatt imot deg, og som vandrer med deg. Jeg bare ber, Herre, om du skal møte hver og en akkurat nå. Helligånd, jeg bare nedbær ditt nærvær. Kom og manifester ditt nærvær, far. Må den enkelte få kjenne at du rører med ditt ånd, sjel og kropp. Far, jeg bare ber om du skal komme og tenne opp igjen ting som ligger dødt. Pust liv på drømmer og visjoner. Ord fra deg som har ligget dødt i mange år, kanskje. Takk, Jesus, at du kommer og gjenopptenner nådegaver. Må alt få komme i funksjon. Herre, vi bare ber, ha din vei i våre liv. Jeg bare ber for denne nydelige forsamlingen her, Herre. Du møter den enkelte ditt, så de trenger det nå. De som er syke, Herre, takk at i dine sår, så har de fått legedom. Og vi ber om det skal manifestere seg i det fysiske, i Jesu Kristi navn. Og jeg bare takker deg, Herre, at ingenting er for vanskelig for deg. Takk, Jesus, at du har fremtid og håp for oss. Og jeg bare ber for denne forsamlingen. Du skal bruke deg mektig, Jesus. Fyll oss på ny. La din ild falle her, Herre. Frisk ild fra himmelen. Olja. Takk, Gud, at det skal aldri gå tomt. Takk, Jesus, at du hviler over ditt folk. At du hviler over ditt ord, Herre. Og du er bak ditt ord. Og vi henvender oss til deg nå, Jesus, og vi forventer store ting. Vi søker deg, Herre, og vi forventer at du skal stadfeste ditt ord med tegn, under og mirakler. I Jesu Kristi navn. Amen. Amen. Så imens lovsangsteamet synger litt nå, så kommer du frem om du ønsker det. Hvis du trenger å gi deg til Jesus på ny, kanskje du har kommet litt på avstand og du tenker at i dag, så må jeg bare få overgi meg på ny. Kom frem. Er du syk i kroppen din? Kom frem. Står du i noe vanskelig og trenger visdom, så vil brødrene og søstrene her være med og be i Jesu navn. Uansett hva det må være. Og hvis det er noen, jeg ba på forhånd, og jeg pleier minne om, kanskje det er noen som sliter med søvn. Hvis noen har søvnvansker, så vil vi stå sammen med deg og be at Gud skal gi deg god søvn. Søt søvn. Du skal få sove godt i Jesu navn. Og jeg tror også det er noen som sliter med noen form for rykninger i kroppen. Kom frem og så vil vi be for deg. I Jesu navn. Amen. Og alle andre selvfølgelig. Feel free. Amazing God.
skal fortsette å synge den sangen. Så lovsangstime, fantastisk. Vi er så takknemlige musikere, alle sangere. Må Gud velsigne dere. Vi er så stolt og takknemlige å ha dere. Og jeg bare forlåser en salvelse, enda mer salvelse over dere. Jeg bare ber om at himmelen blir åpen over dere. Og så løfter dere opp, og på grunn av deres tjeneste, jeg ber at hver enkelt skal virkelig få en beråring fra Gud over dere, over familien, og få virkelig gi dere bønnesvaret i Jesu Kristi navn. Tusen takk. Jeg bare føler at jeg låser en velsignelse over det som pastoren i menigheten. Så vet ikke hvorfor, men jeg vet det er noe Gud vil bekrefte over dere akkurat nå. I ettermiddagen i kveld, Gud vil gjøre noe nytt over dere. Vet du hva som jeg prekte for i søndagen? Når han vil gjøre noe nytt, han sender en ny ånd over dere. Amen. I just release a new spirit over you in the mighty name of Jesus for the new dimension and the new level upon your life, the prayer answer upon your life. Yes, Jesus Christ's name. Amen. Amen.